selskapsplasse, det andre livsinnhalget tapte, og overdosen enda livet, sånn at hun aldri får vite om et lengre liv kunne ha gitt. Vi får aldri vite om de noen gang kunne ha vunnet kampen imot rus og rusavhengighet. Det er ikke rettferdig. Slett ikke. Livet er ikke rettferdig. Og inn i mødlo er livet alldeles uforståelig, alldeles, og livet avsluttet av overdose er alldeles ubegripelig, alldeles uforståelig. De som vi minnes her, ei for ei og ei for ei, da er de som mist livet i overdose i Bergen. Men ikke bare. Vi minnes bergensere som mist livet i overdose andre plasser. Og vi minnes også de som ikke blir nevnte særskilt her i dag. For vi vet at i overdosens død er det mange skjulte tal og mange skjulte mennesker. I dag, her, minnes vi også de kanskje ingen vet om, døde av overdose. Men vi husker på dem her i dag på Torgallmenningen. Heroin er en nådeløse følgesvei. Av narkotiske stoffer er det den som tar flest liv. Den lovlige alkoholen, den som mest alle nyter, tar flere liv. Langt flere liv. Men siden alkohol er så lovlig og sånn, rusavhengighet er ikke vakkert. Rusmisbruk handler om lidelse, om fornedring, om tap, grenseløst tap. For den rusavhengige, for pårørende, for venner og kjente. Men her på denne minnestunden, så vil jeg ha alle med i at vi skal holde opp og alle veier til alle tider. Et rusavhengig menneske på botten av sin fornedrelse har nett samme menneskeverd som hvem som helst annen. Et rusavhengig menneske sitt liv er like verdifullt som et rusfritt menneske sitt liv. Et rusavhengig menneske har krav på all vår respekt, all vår vørnad, på all vår solidaritet, på all vår kjærleik. Menneske er vakkert. Hvert menneske er enestående, rusavhengige eller ikke. Kjære alle sammen. De vi minnes her i dag har ikke levd fåfengt. De vi minnes her har ikke bare hatt ulykkelige liv. De vi minnes her har betydd noe for noen. Det er derfor vi er her. Og når det kommer til støtje, er det da som er å være menneske. Når det kommer til støtje, er det så lite som skal til. Og det vesle har hjertet alltid visst, sa dikter Olav H. Hauge. Når det kommer til støtje, er vi her for deg som er minnest, og for oss som minnest deg. Jeg lyser fred over minnet til deg som har gått bort av overdose i Bergen. Og så har vi, kjære venner, ingen flere å løse. Svartetall, det er det veldig mange ut av. Det er ikke alle dessverre som blir registrert. Fra i fjor oktober 300 overdoser. Det er da 12 som er dødd i Bergen, og en utenfor som vi har. Det er litt, jeg tenker ofte på det som er overdoser i Norge. På landsbasis er det mange som dør av overdoser. Når det er noen trafikkulykker, eller så folk som dør, så er det faktisk at mindre de som dør i overdoser. For da er det alltid et strakstiltak. Men blant de rusavhengige som har med det problemet er at de er alltid like treg, de skal vente, det er ikke så mange tilbud. Og vi kan risikere å miste flere hvis det ikke blir en bedre tilbud. Nå vil jeg lese opp en liste, og vil jeg se om frem og legge flere ruse for dem. 14.10.08, mann, 1987, alder 21 år.
Død 5.11.08, mann 73, alder 35 år. Oi, sånn. Nei, vi må ikke la noen ødelegge for alle. Helt anonym bilde av fakkelen min.